Vi skal se på et eksempel på dette med vektorlikninger, og vi har i en video slått fast at om jeg har skalare A, B, C og D satt opp i en likning som så her, da må A være lik C og B være lik D. Og så har jeg et eksempel her da. Og da skal vi bestemme to utkjente K og M, og så vet vi at U og W er ikke parallelle. Sett gjerne på pause, og så prøv deg litt selv, eller lag en løsningsstrategi. Jeg observerer at her har jeg 3 av U-vektor der, og så har jeg K av U-vektor på den siden. Og så har jeg ikke mer U-a her. Da vet jeg at siden det ikke er parallelle, at 3 er lik K. Hvis jeg skal bruke formel, så er det jo det som står her oppe. Samtidig, hvis jeg ser nå at jeg har en annen vektor V her, jeg har 2 V-vektor på den siden, så har jeg M minus 1 på der. Ja, da vet jeg at 2 er lik M minus 1. Den første likningen her, den ga meg K lik 3. Dette blir jo et likningssett, to utkjente to likninger, så det kan jo være verre å rekne enn akkurat dette, men her var det noe enkelt. Og så får jeg her at M er lik, plusset på 1 på begge sider, og får 3. Da får jeg K lik 3 og M lik 3. Normalt sett så gjør jeg ikke det neste jeg kan gjøre her, men da kan jeg bare skrive opp resultatet jeg har fått. Da ser jeg at jeg får K ganger U her. K var lik 3. 3 U-vektor. Det er i hvert fall det samme som på venstre siden nå. Så får jeg pluss M minus 1. M var 3. Da får jeg 2. Og nå kan jeg i hvert fall være helt sikker på at venstre og høyre siden er like her. Men det viktigste her er som sagt å forstå litt sammenhengen om hvorfor når jeg har to vektorer som ikke er parallelle, disse må være sånn som det er.